Hei så folkens, Nubrik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal jeg fortelle dere som kommer fra Trondheim en liten overraskelse. Jeg har nå god stund pratet med noen fra Torekon, og det et kon som kommer til å være i Trondheim. Det kommer til å ta plass 9. og 10. august på Scandic Hotel Lerkendal i Trondheim. Så der kommer jeg til å være, og Daniel Lange kommer til å være der. Vi kommer til å spille spill og kose oss. Det konnet her, det går mest ut på cosplay, spilling, sci-fi og fantasy. Og så det mye annet sånn fritidsgreier i tillegg. Så jeg vil anbefale alle spillinteresserte, alle som nysgjerrige på cosplay. Dere har jo sikkert lagt merke til nå i det siste at jeg har hatt meetup med, eller skal ha meetup med Tine Marie Ries, som veldig profilert innenfor cosplay-miljøet her i Norge. Så cosplay noe jeg interesserer meg veldig i. Så jeg vil anbefale dere å sjekke det ut også. Det superkult. Så uansett folkens, hva betyr det her? Jo, jeg og Daniel Lange skal til Trondheim. Vi skal ha meetup i Trondheim, vi skal kose oss i Trondheim. Og det den 9. og 10. august, så der du nødt til å notere deg. Fordi alle som i Trondheim-området nødt til å komme da. Så som jeg sa, det her på Scandic Hotel Lerkendal. Det kommer til å komme nærmere informasjon om meetup når vi har fått en tidsplan og så videre. Men det her noe jeg virkelig ønsker alle i Trondheim-området kan komme og delta på. Så nå får vi møtes. Det blir awesome. Jeg har jo for så vidt bare hatt meetup på TG har jeg hatt et sånn lite meetup. Det var ikke noe sånn stort. For jeg var så opptatt med alt mulig spilling og sånn. I Oslo så har jeg hatt 2 meetups, og så har jeg et meetup på Jessheim. Så det mangler litt rundt omkring i Norge. Og, ja. Så jeg gleder meg veldig til Trondheim. Jeg ser det mange som nevner det at Newburgh, du må være så snill, ha meetup i Trondheim. Og mange andre steder som Stavanger og bla bla bla. Men hvem vet, kanskje det noen kons andre steder i Norge også som inviterer meg. Så da kommer jeg jo gledelig. Så uansett, stort tusen takk til Torekon som inviterer meg opp dit. Vi får mulighet til å møte masse fans, og vi får mulighet til å møte et nytt miljø oppe på Torekon. Og det gleder jeg meg veldig til. Så alle som følger med på meg, alle som fra Trondheim, kom de dagene, 9. og 10. august, så ses vi da. Dere klare? Hitt en tommel opp da. Yes, vi snakkes!